Emilie Håvi, serieåpningen er undergjort. 1-1 borte mot Rosenborg. Misfornøyd gjeng som er i garderoben? Ja, det var litt lav stemning nå. Det er jo ofte sånn når man leder såpass lenge og slipper inn på slutten, så føles det jo litt mer som et tap enn uavgjort. Hvordan ser du bakgrensmålet? Nei, jeg føler det er veldig unødvendig egentlig. Jeg får ikke med meg hele situasjonen, for jeg tror jeg har surret med et eller annet her oppe. Men ja, keeperen vår var veldig skuffet, så nå blir det viktig at vi støtter henne, og vi vinner sammen, og vi spiller uavgjort sammen, så sånn skjer. Det er jo en ny keeper etter Cecilie Fiskerstrøm. Hun dro i vinter som mange andre. Hvordan lag er det egentlig LSK vi har i år i forhold til i fjor? Nei, det er mange nye. Mange nye som bringer nytt inn i laget, som må være spennende. Og så har vi mistet mange gode spillere som har vært med lenge. Så at det tar litt tid for at vi på en måte kommer på det nivået vi har vært før, det tror jeg er veldig naturlig. Men vi ønsker å spille den type fotball som vi har gjort egentlig i mange år. Og så får vi bruke den tiden vi har. Hvordan har dere fått trent i koronaen? Er dere der dere ønsker å være? Altså, det har jo ikke vært optimalt for noen, tror jeg. Men jeg føler vi har gjort det beste ut av situasjonen sånn som det har vært, og vi har forholdt oss til de retningslinjene som har blitt gitt. Og så, ja, man har jo hatt på en måte over 2 måneder fra hverandre, så det er jo klart at det er litt utfordrende. Men så jeg tror også at man vil spille seg bedre etter et par kamper nå. En i dag, i fjor spilte dere mot RBK eller Trondheim 3 ganger, vann alle 3, slapp ikke inn i eneste mål. I dag er det da et takk bakover. Altså, det ble jo et takk dårligere i forhold til i fjor. Er det et tegn på at RBK er bedre enn i fjor, eller? Ja, det kan sikkert være et tegn på mange ting. Så er det litt sånn, en åpningskamp er en åpningskamp. Det var sikkert mange nerver og mye spenning knyttet til den kampen også. Jeg vet ikke hvor mye man skal legge i prestasjonen i dag. Dere har vunnet serien 6 år bra. Mange tror at dere er over 9 år, men så er det noen som tror at dere har mistet mange, at dere ikke kommer til å ta gull. Hvilken målsetting har dere? Vi ønsker å ta gull, vi. Det ville vært rart å si noe annet når man har vunnet 6 år på rad. Men jeg kjenner at jeg trigges litt av at folk ikke har så tro. Så det er jo gøy å være underdogs på en gang skyld også. Hvem er det du tror blir de sterkeste utfordrerne? Nei, sånn som det ser ut nå på papir i hvert fall, så er det vel Vålerenga og Sandviken som peker seg ut. Med kanskje Avaldsnes som en outsider. Helt til slutt, første gangen du møter Rosenborg. Hva du tenker og tror om laget og konseptet rundt klubben? Jeg synes jo det er veldig kult, og litt på tide også at Rosenborg får et damelag. Det er en sterk merkevare i norsk fotball. Man ser jo at det også henter litt store navn, så jeg synes det er veldig kult. Og så er det jo ikke bare å på en måte kjøpe seg til et lag, det tar tid å bygge det også, så jeg synes det blir spennende å se hva de kan få til i år. Tusen takk, lykke til videre. Takk.